Hei. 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 Hyggelig. Hei. Hei, hei. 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 Fine dere. Jeg ble helt nervøs. Jeg sitter dere klar med hver deres ark, og så er det da en oppgaven er her. Overbevis disse barna om at du er den kuleste av deltakerne. Du har 15 minutter. Ok. Da kommer jeg med det litt sånn kjipe spørsmål. Vet dere hvem jeg er fra før? Har du sett meg før i det hele tatt? Nei. Ingen? Nei, da deler jeg meg dritt. Har du hatt noe dyr? Ja, jeg har hatt lus. Men det var litt ufrivillig. Hva er det du synes er kult, da? Ting som er litt morsomt, litt rart. Mm. Men du, vil dere kjøre bil, eller? Ja! Ja. Så når jeg sier stopp, så må du dytte inn venstre pedalen. Litt i lydgass. Og så stopp. Der, ja. Sånn. Sånn. Og så bremser jeg. Perfekt! Rolig ut med denne, og så inn med den andre. Så kommer jeg. Sånn. Og så bremser. Sånn, ta bremsen rolig ut, og så gassen rolig inn. Og så stopp. Perfekt! Nydelig! Her er vi ute og legger breie. Jeg liker det. Jeg kommer til å gjøre det sånn nå i dag, at alle dere skal lære meg å spille skuespill. Er det greit? Greit. Ja. Du kan da velge, når du har replikker, å si enten ja, eller så klart, eller kjempegjerne. Se, mor! Da har jeg gravd graven hvor vi kan begrave han far. Er vi klare til å legge far i jorda nå, mor? Ja. Se her! Masse skjeletter! Hva er dette, konge? Er det folk du har drept, konge? Ja. Dere må rake opp bladene! Kom igjen nå! Rake! Sånn, ja! Jeg synes dere skal gå inn igjen, og så synes jeg dere skal være litt sånn skeptiske til de andre. For de kommer sikkert til å påstå at de er kule. Men så er det ikke. Nei, de er ikke så veldig kule. Ha da! Ja, kjenner dere til de andre som er med, da? Ja. Gamle mennesker. Jeg er den eneste som vet hva dab er. Jeg spiller i en humorserie på TV, som heter Basic Bitch. Så det gjør jeg. Og så spiller jeg på et improteater. Vet dere hva det impro er? Ikke sant? Har du et hemmelig talent? Om jeg har et hemmelig talent? Mm. Ja. Ja, jeg har et ganske kult triks. Men da trenger jeg en... Det er en setning jeg ikke trodde jeg skulle si for en barn, men jeg trenger en kondom. Ja. Ja, det skal gå. Jeg skal klare det. Ok, eller jeg kan vise deg noen moves, da. Et move jeg kan. Det er sånn... Sånn. Så kan jeg gå ned. Og opp. Latt som jeg spytter meg i hånda. Det er et move jeg kan. Jeg har øvd litt, hvertfall. Ja, sånn, det så jeg at det var mer flaut enn kult. Sånn. Da har vi grisekista til Atle. Det er kondom. Hvorfor søren har Atle kondom i kiste? Vet du, det må vi nesten spørre Atle om. Ja, den tror jeg vi går for det. Nei, ikke. Okay. Nei, ikke. Jeg beklager. Nei, ikke. Hvorfor? Æsj, nei. Nei, æsj. Hvor går den ut fra? Hva? Hvorfor søren? Men nei. Da-da! Du tok nettopp Atles kondom i munnen. Jeg tok nettopp Atles kondom i munnen. Jeg kan prøve en siste ting. Kan vi prøve å se om vi kan sykle en liten strekke med alle dere på? Hvis jeg hadde fått til det, det hadde vært kult. Første bra! Yes. Det var det siste forsøket jeg hadde. Jeg håper du synes det er kul. Takk for meg. Ja. Ha det. Må jeg egentlig overbevise så veldig mye om det, vet dere hvem jeg er? Ja. Ja. Har dere hørt om kaptein Sabeltan? Ja. Ja, det er min far. Så, jeg mener, er ikke det ganske kult? Har dere hørt om Sunniva? Ja. Vet dere hvem som er den første Sunnivan i hele verden? Nei. Og så har jeg vært heksa Miriam Magal. Kom til Petra. Og så er mammaen til Petra i Karsten og Petra. Og så er jeg dommer i Norske Talenter. Du har vært dommer for talenter veldig lenge, da. Ja. Så kan du ha et talent. Om jeg har et talent? Da er det vi som er dommerne dine. Det er greit, jeg skjønner. Er du glad i godteri? Ja. Vær så god. Jeg kan.
han er ganske god på en Kaptein Sabeltann-sanger. Sanger du det også er Benny-sangen? Ja, det, så god du er. Skal jeg synge den? Venner er gjerne til stede når det er fest i ditt hus. Venner kan dele din glede og juble i seiershus. Vi burde jo lage en TikTok sammen. Hva kan vi gjøre på TikTok på så kort tid? Denne? Ja, kom med du og sånn. 1, 2, 3. Nå skulle jeg ønske at vi hadde bedre tid, for nå følte jeg at vi liksom begynner å bli litt kjent. Ha det! Ha det! Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!